auch in Kommentaren. Okay. Jeg har fått 2 likes uten at det noen som ser på. 2 likes om jeg begynt, ikke verst. 3 likes. Men det ingen som ser på. Det blir tid for YouTube opp. Eller den litt treig, kanskje. Men ja, ja. Skal vi, er det sånn at vi må vente et halvt minutt? Eller hvordan var det? Vi kan vente litt, gi folk litt tid til å komme inn. Ok, ja. Bare sitte her og se mørk og dyster ut. Nå trodde jeg du skulle se at vi skulle sitte her og se hverandre dypt inn i øynene. Jeg må skifte til mine... Jeg skal bare presisere nå for... Slightly more intelligent glasses. Ja, der ja. Det ser helt like ut. Mm. Presisere på lydopptaket her nå, for dette her blir jo tatt opp. Så jeg synder jeg på plass. Det er bra. Dette her blir jo tatt opp. Og gitt ut i podcastformat etterpå i også min podcast Nerve. Det er litt ja. Samarbeid her i dag. Det begynner å gå litt over styr, for det er i morgen kveld, søndag kveld, så skal vi ha samboerprat. Ja, dette her er ikke samboerprat. Men dette er ikke samboerprat, dette er egentlig min podcast som jeg har hørt livestreamer i det siste, men som jeg tenkte siden det er Halloween, så var det litt stusselig å sitte her inne alene, så det inviterte jeg henne med. Ja, og fordi jeg også hadde lyst til å lage noe ekstra på Halloween i min egen podcast, så fant jeg ut at hvorfor ikke bare slå det sammen? Så dette er altså oss som sitter og spiller inn live. Klokken er midnatt på Halloween. Det er november, 1. november. Tenk på det. Det er mindre enn 2 måneder til jul. Ja, jeg har bursdag i morgen. Tone er bursdag 2. november, så da forventer vi at det kommer virtuelle bursdagskort. Å ja, gaver i posten, og jeg har ganske høye forventninger nå, så jeg forventer å få i hvert fall 10 gaver i posten, hvis ikke så... Vi har gjort en innsats her i dag i hvert fall, det ser dere jo. Vi har tent lys, prøver å skabe litt stemning. Stearinlys og litt sånn mørke klær. Vi går litt i ett med bakgrunnen her nå. Jeg er bare sånn svevende hoved, jeg. Ja, du har litt svevende hode. Jeg har på meg min flotte... Oi, vent da. Sånn. BDSM djevel-dame et eller annet. Ja, something. Kinky shit. Ja, jeg tenkte jeg måtte ha på meg noe som passet anledningen. Men det er litt sånn uvant her nå, for nå har du forandret oppsettet her inne på rommet, så nå er plutselig kameraet et annet sted enn det jeg er vant til, og så er liksom skjermene... Ja, nå er det litt sånn forvirring for meg, men... Jeg er så fornøyd nå med dette oppsettet. Endelig føler jeg at jeg har klart å utnytte dette rommet sånn som jeg ville. Så jeg kan få en litt cleaner bakgrunn som er litt mer interessant enn å se hjørnet på et skab og alle hyller og sånn som det var tidligere. Ja, jeg synes du skal ha denne ambiansen hver dag, ja, med litt sånn stearinlys og litt sånn heksestemning. Men det er litt fint når du får dempet lyset, og så bare har noen lys rundt ansiktene lyst opp en rom eller så ganske mørkt. Så det er fint, jeg. Mm. Vi har jo ikke noe sånn opplegg i dag, men det er jo Halloween. Så vi får jo prøve å holde oss til tema på et eller annet vis, tenker jeg. Ja, men for du, det er jo koronatiden, så det er jo ingen som har... Eller, jeg har jo fått snappa i for folk som har fest, liksom. Men, ja, ja, faktisk. Shame on them. Ja, og så synes jeg hørte noen dunking, sånn basslyd-dunking i bygget her i sted, så jeg lurer på om det er noen som har fest i bygget her også. Ja, det hørte sånn ut. Folk er ikke helt med på reglene. Eller kanskje det bare er 5 stykker på den festen, da. Hun også. Ja, men vi har feiret, eller ikke feiret, markert Halloween ved å se en... prøvde å finne en skummel film. Og gikk inn på Apple... Det er ikke det som Apple TV Plus, nei. Apple Movies. Altså, iTunes. Nei, iMovies. iMovies. Nei, det er ikke det heller. iTunes Movies. Nei, vet du faen. Jo, ja. Videotjenesten til Apple. Ja. Vi har jo en svær TV koblet til en Apple TV som vi bruker til 100% av alt vi ser. Altså, TV-en vår, den er så stor at da min mormor kom på besøk her forleden, så skjønte hun ikke hva det var.
Hun spurte, hva det der for noe egentlig? Jeg bare, det er en TV, det er TV-en vår. Er det en TV? Det er en vegg. Altså hun skjønte ikke. Så stor TV-en vår faktisk. Og det jo helt fantastisk, jeg har alltid drømt om å ha en TV som en vegg, basically. Altså, omtrent. Den er ikke så stor, men den jo ganske stor. Men inne på Apple sin greie så har du i alle fall, hadde din egen sjanger med anledning dagen, som heter Halloween. Ja. Som klikker ikke inn der. Der lagde jo bare masse sånn grøsser og sånn. Og fant noen, det jo alltid forbasket vanskelig å finne hva for en film jeg skal se. Ja. Og det irriterer meg så at Apple ikke har IMDb-ratings rett i Apple. Ja, det burde de ha. Så kan jeg finne en interessant nice film for meg inn på IMDb, og så må jeg søge litt, opp og se. Men det litt sånn rating. Som vi snakket om nå, da, at, eller i hvert fall som, jeg synes jo at jeg har sett mange liksom kule skrekkfilmer som har fått kjempedårlig rating på IMDb. Jeg føler at de fleste egentlig skrekkfilmer, hvis de ikke sånn ikoniske klassikere, så får de ræva rating på IMDb, bare fordi det skrekkfilm. Men vent opp, må ikke gå an for noen av deg. For det plutselig hadde du sett traileren til en av de der nye filmene som de profilerer øverst, som heter You Should Have Left. Nei, You Should Have Left. Med Kevin Bacon og en som ikke har sett damer. Før. Jeg har sett henne før, men jeg husker ikke hva hun heter. Hun er ikke veldig kjent, tror jeg. Men... Jeg liker Kevin Bacon en eller annen gang. Jeg kan ikke helt plassere koffer. Jeg bare føler jeg har sett noen gode filmer med Kevin Bacon. Han gir meg en god følelse. Hvorfor for Flashdance? Jeg husker han best. Jeg har ikke så veldig sånn... Jeg har ikke noe spesielt forhold til Kevin Bacon. Det eneste jeg tenker på når jeg... Liksom Kevin Bacon, da... Jeg forbinder han med den... Er ikke det en sånn skrekkfilm? Jo, det vel det. Den filmen som... Den begynner å bli noen år gammel, den som heter Hollow Man. Ja. Hvor han var naken. For det... Det husker jeg. Det husker du. Det husker jeg. Pluss var den som ligger Morten Harket. Ja, det hadde jeg aldri tenkt på før du sa det. Hver gang jeg ser Kevin Bacon, så bare ser jeg Morten Harket. For han har de samme kinnbeinene og munnen, og det bare... Ja, det en litt sånn tynn munn og litt sånn kinnbein. Ja, jeg skjønner hva du mener. Han er kanskje litt lik, altså. Er noen som har sett den? You Should Have Left. Veldig ny. En 2020-film. Gikk vel både an å leie og kjøpe, så det betyr at den ikke er helt ny, men 2020. Den var... Men egentlig ikke snakket om han etter vi så han. Nei, jeg tenkte liksom, ok, nå skal jeg ikke spørre deg hva du synes om filmen, fordi jeg tenkte vi kunne ta det her, men så er det kanskje litt... Er det litt dumt å si det? Spoiler vi filmen da for noen hvis vi snakker om den, liksom? Vi trenger jo ikke å si hva som skjedde, kanskje? Men, Nei, jeg skal ikke si hva som skjedde, men... Men likte du den? Ja. Jeg likte den jo. Hvis noen har sett den, så skriv gjerne i kommentarfeltet og chatten. Ja, vi vil gjerne høre fra dere. Vi vil gjerne ha innspill hele veien. Kom med tanker, kommentarer, spørsmål. Vi ønsker jo få dette til å bli litt toveis. Happy Halloween! Skriv hva dere har gjort i kveld. Hvis noen av dere har feiret Halloween på noe vis, skriv gjerne det. Ja, for det var liksom vår lille markering da. Det var at vi satt og hadde litt godteri og glass vin for min del og cola og sånn. Og så satt vi og så en skrekkfilm i mørket i stua på vår kjempe store TV. Og synes jeg var en fin markering av Halloween. Jeg synes det var en ok film. Han var tidvis gummel, men ikke sånn veldig. Jeg føler de la opp den første to... Det er litt sånn som i mange filmer, at jeg synes han la opp veldig bra de første to tredjedelene av filmen. Så tenkte jeg sånn, shit, dette her er jo et genialt konsept og interessant. For det var på en måte en skummel film uten de der horror-effektene, liksom. Det var mer psykologisk, at det var bare ting som var liksom uforståelige og sånne små ting som skjedde som du ikke helt skjønte. Så føler jeg jo at han falt litt igjennom på slutten. Det var litt sånn, det var ok, de rodde han i land, men... Jeg synes jo kanskje han ble litt for enkel på slutten. Så jeg hadde savnet han med sånn rigid... Ja, det ble mye sånn hopping frem og tilbake, der de bare veldig fort prøvde å få frem et poeng. Det der hvor det liksom knytter seg sammen alle trådene, så gikk var litt for kort, altså gikk litt for fort, synes du? At de burde... Ja, jeg vet ikke helt. Jeg kan ikke sette fingeren på det nødvendigvis, men det var sånn, det de la opp til som kunne blitt ekstremt skummelt og spennende, jeg følte jeg ikke ble så veldig skummelt og spennende når det kom til. Ja, jeg er litt enig i det. Jeg tenkte, det var det jeg jo tenkte på en måte, at jeg synes egentlig filmen var ganske kul. Jeg likte jo egentlig filmen, liksom. Det var ikke noe dårlig film. Jeg synes litt den var underholdende av 10. Ja. Ja.
6 og en halv, 7 kanskje. Nei, 6. Av 10. Jeg synes alltid går for høyt, jeg, men jeg må huske at det er så mange filmer som jeg nok synes er bedre enn denne, men som fortsatt ikke er 10-er, altså det er ganske stort spenn. Ja, jeg vil nok kanskje gitt en 6-7 et eller annet sted der, ja. Jeg tror det. Men jeg synes også den kunne blitt, den kunne vært enda skummelere hvis de hadde utnyttet seg av en del av de elementene de brukte, så kunne de på en måte bygget litt mer på det før de knyttet sammen trådene og avsluttet filmen. Mm. Men jeg var ikke misfornøyd, liksom. Nei. Det er det verste jeg vet når jeg ser en skrekkfilm som jeg synes er kul, og det er litt skummelt og litt spennende, og så kommer slutten, og så er det... Og så bare ødelegger de den på slutten med en eller annen sånn teit twist, eller en eller annen forklaring som bare ikke forklarer noen ting. Som bare er sånn der, hæ? Og så det bare var sånn, var det ikke noen grunn til at vi... Altså, ja, nei, det bare irriterer meg. Jeg synes det er veldig mange av de som skal liksom finne en eller annen sånn finurlig slutt på en film, og så finner de på litt for mye, sånn at det egentlig bare blir forvirrende og rart. Men sånn sett synes jeg den filmen her var ganske clean. Det var ganske sånn... Ja. Ja, ryddig, på en måte. Med lite persongalleri og ganske sånn... Ja, det er også det er litt deilig, synes jeg. Det er det. Det er få mennesker å forholde seg til, og det er liksom... Det er liksom bare noen få i et hus, og der skjer alt på en måte. Og så skjer alt i et liksom ganske lite tidsrom. Jeg liker det, liksom. Det er bare et lite vindu, og liksom det er det. Ja, Men jeg vil snakke om skumle filmer tidligere i samboerpratet, som skal ikke ta opp igjen, det tror jeg. Men det er jo Halloween, og for meg så er jo dette en helt vanlig Halloween. For jeg har jo aldri gjort noen ting ut av Halloween. For du liker ikke Halloween, du, sa du. Du var sånn, ja, vi kan snakke om Halloween på scenen. Men det ene er jo det at du liker ikke Halloween. Men Halloween eksisterte jo ikke når jeg vokste opp. I Norge. Ja, nei. Så for meg har jo Halloween vært et fenomen bare de siste 5-6 årene, føler jeg. Og jeg er jo alt for gammel da, tatt. Hvorfor skal jeg... 5-6 år, just nå? Okay. Det er ikke mye lenger enn det. Ja, men jeg husker jo at jeg kledde meg ut og sånn når jeg var liten på Halloween. Men det er litt det jo fordi at datteren min har jo ikke statistisk sett vært her når det er Halloween. Tror jeg noen gang. Så jeg liksom ikke har hatt blitt preget av det. Hadde hun vært her, så hadde hun gjort noe ut av det, ikke sant? Hvis jeg visste hun skulle være her i Halloween helg, da hadde vi jo kjøpt gresker og sikkert gjort ting. Ja, jeg merket. Jeg ble litt sånn besunnelig på den snappen jeg fikk her forleden av en jeg kjenner som hadde kjøpt et gresskar, og han og kidsa hadde skjært ut gresskar, og jeg fikk litt sånn, det var litt sånn stemning. Jo, jeg føler seg jeg har gjort det en gang, forresten. Jeg føler seg en gang meg og meg har gjort det. Ja. Men det er lenge siden. Jeg mener å huske du også har fortalt meg at dere har gjort det en gang. Ja, jeg er et vagt minne av det. Hvis det er noen av dere som ser på som har skjært ut gresskar i kveld, vil jeg gjerne høre om det. Ja. Hold på at det skulle være mulig å sende bilder. Jeg skulle gjerne ha sett det. Ja, jeg skulle gjerne sett bilder alle sammen. Det har vært så gøy. For å sende noe på Twitter og sånn. Altså. Men jeg er jo litt sånn... I forhold til Halloween, da, så har ikke jeg noe sånn... Jeg har ikke påstått at jeg har noe sterk tilknytning til det på noe vis. Det har aldri vært sånn at det har vært en big deal, eller at vi feirer jo ikke Halloween i Norge. Det er jo ikke sånn som kristendommen, eller med jul, da, som har en tilknytning til kristendommen, og derfor er veldig tradisjonsriktig liksom, for oss, og liksom hele den greia der, men Halloween er jo bare en sånn greie som vi har adoptert fra et eller annet som vi egentlig ikke nesten måtte være engang, føler jeg da. Så jeg har liksom ikke den der samme type tradisjonsfølelsen med den, men jeg det er liksom, det sier seg hos nesten selv, føler jeg, at når det er en høytid som dreier seg om ting som er skummelt og creepy og morbid, så er jo det en høytid som er laget for meg. Så ja, det er jo bare derfor jeg liker det, for da er det er liksom sånn, høst og mørke kvelder er egentlig vanligvis dritt, men nå er det sånn, nå er det liksom Halloween og skumle filmer, og det er liksom fokus på den der, da er det liksom lov å være morbid og makaber, så skjønner jeg. For jeg er jo det inni meg hele tiden, men da er det liksom lov. Butikkene fikk ikke solgt nok tydeligvis, så de måtte bare finne og importere enda en sånn høytidsgreie, så vi kan få solgt litt candy og stash. Ja. Det er jo gjerne, det er jo, og det er jo ikke noe... Gud. Du, Kaila. Kaila går helt amok der nede med et legetøy. Slapp av litt. Her.
Nei, nei, men så, jeg har ikke noe for det heller. Jeg synes også det teit når, når liksom butikkene skal tjene penger på det og selger alt mulig sånn drit, liksom. Samme med sånn Valentine's Day og sånt. Men Halloween jo basically det vi har hatt som julebok, bare vi har gjort det i romhjulet. Altså nå har det plutselig flyttet, sånn at du får to av de samme, egentlig. Men jeg har aldri julebok gått... Julebok jo trick or treat, det jo, liksom. Men jeg har aldri gått julebok, jeg. Ja, det har vi jo mye. Men det har jeg liksom aldri hatt... Det har aldri gjort en greie når jeg var liten og når jeg var trick or treat er liksom den sataniske, djevelske versjonen av det, mens med julebok, da det sånn at du synger julesang for å få... For å få litt godteri, altså er det ingen konsekvenser hvis ikke du får noe? Nei, altså, jeg var ikke sånn, altså jeg husker at det var noen år da jeg var liten liksom, hvor vi kledde oss ut, vi som bodde i nabolaget liksom var venner, kledde oss ut og så gikk vi rundt til naboene og så viste oss frem og spurte om de hadde noe godteri liksom. Jeg synes jo det var kjempegøy, men vi var jo ikke sånn som, hva heter det, altså... Det straffet naboene hvis de ikke hadde noe godteri. Det var ikke noe tricks, sånn sett. Nei, hvordan er det fungerer? Jeg vet ikke hvordan det fungerer. Gjør folk det? Gjør ungene det? Jeg vet ikke. Jeg har jo inntrykk av at folk gjør det i statene. Er det de knuser sånn, i ruta og sånn. De kaster egg. Nei, men er det ikke sånn toilet papering og sånn? Så totalvag i bilen. At de kaster toalettpapir på trærne og kaster egg på døra og sånn. Jeg vet ikke, det er grusomt. Det er jo... Det er sånn, gi meg. Det er sånn Trump... Det er sånn Trump... holdninger. Gi meg det jeg vil ha, eller så fikk jeg godt. Eller så kaster jeg egg på deg. Eller så blir det hevn. Ja. Forferdelig dårlig moral å lære barn. Da er julesang, nei, da er julebok litt mer uskyldig. Ja, men det er enig. Selv om jeg kjørte alltid den versjonen der med nekta å synge, for det, jeg synes det var flaut. Men bare stilte opp, og så var det noen av de som var sånn, nei, dere får ingenting for dere synger. Så var det sånn, fuck. Så måtte vi bare prøve å synge en eller annen sang som ingen kunne, og så... Jeg føler jo sånn sett at kanskje julebok er litt mer fortjent, for da gjør du noe, da jobber du for penger, holdt jeg på å si, da jobber du for godteri da, hvis du skal stå der og synge en sang hvertfall. Men jeg tenker sånn, men egentlig så er det jo det samme hvis du har kledd deg ut. Altså, men sånn, finnes det noe verre enn å være på andre siden av døret, etter jeg ble voksen og feire jul hjemme hos mine foreldre noen ganger, og så sitter jeg der og koser meg i romhjulet. Plutselig ringer det på og så åpner jeg opp, og så er det fucking juleboka, og så står de der og synger for deg. Å nei, så må du bare stå der i denne awkward situasjonen i 2 minutter, og liksom smile, og sånn, å, dere var kjempeflinke. Det var superkleint. Og så er det helt desperat, og tenker sånn, fuck, har jeg et eller annet jeg kan gi dem, som jeg er inne og romsterer i skapene. Og så finner du et par clementiner. Det er ikke noe for introvert. Å nei, så kleint. Jeg tror ikke jeg opplevde... Jeg har alltid bodd sånn i Oslo at det ikke var egentlig mulig å komme julebok, for jeg har bodd i toppen i blokk eller et eller annet sånt. Så ja, eller bare generelt i blokk eller et, på en måte. Jeg er enig. Nei, det er grusomt. Ja, det er... Ja. Da får jeg helt panikk nå, egentlig. Nei, for julebok, nei, det var ikke så mye av det. Men Halloween, da vet jeg bare at det er bare... Bare ikke åpne opp døra. Bare lat som du ikke er hjemme. Ja. Nei, det kom kommentarer. Ja. Thomas lurer på hvordan logistikken for dyrking av gresker er siden det kun er en dag i året. De er aller mest aktuelle. Jeg lurer på det. Jeg regner jo med at de dyrker de greskene i Norge, eller importerer de bare en shitload? Aner ikke. Jeg tror det er begge deler. Men jeg tipper de... Altså, Halloween kommer jo på den samme tiden hvert år, da, så de dyrker vel sikkert liksom, i passetid på forhånd, sånn at de har masse å selge til Halloween, og så er det liksom bare det de dyrker, liksom. Ja. Bruker den spacen til noe annet resten av året. Men det er jo egentlig litt trist, fordi at da hadde jeg tenkt på i stedet så angående når vi snakket om det med carving, holdt jeg på å si, hva heter det, sånn skjæring av gresskar, at det er jo så mange som kjøper gresskar og bare kaster all innmaten, og så kaster de gresskar når det har stått der en dag. Ikke noe tradisjon her for å lage pumpkin pie. Men det er jo egentlig litt trist, fordi det er jo så mye enda mer enn vanlig mat som blir da kastet, og gresskar er jo et grønnsak som kan brukes. Men så har vi liksom ikke den tradisjonen på å bruke gresskar i Norge, men likevel så skal vi da kjøpe dem bare for å... Du nærmer seg kom til å smake gresskar, en av den pumpkin latte greier på Starbucks i USA. Åja, den var god. Å, den var sykt god. Ja, det var da vi var i Las Vegas det, for 2 år siden. Det var faktisk rundt Halloween. Ja, det var det. Det var jo i oktober for 2 år siden, og da hadde de pumpkin spice latte et eller annet på Starbucksen på The Strip der, hvor vi gikk nedover. Og da, da kunne de lage en vegansk versjon til meg. Husker jeg. Det, så tror jeg ikke jeg har smakt gresskar i noen form. Nei, jeg tror faktisk ikke jeg har smakt gresskar. Men gresskarkjerner har jeg smakt. Ja. De frøene, liksom, de er jo ikke så uvanlige.
Men gresskar, nei, det har jeg, jeg tror jeg smakte en gang, fordi jeg har liksom kjøpt gresskar og skjært ut det et par ganger liksom, da jeg var yngre, og så bare smakt på det rått, men det jo ikke, det jo ikke noe godt, det smaker jo ikke noe godt rått, du må liksom vite hva du skal gjøre med det. Ja, for eksempel her, Tindra sier gresskarpai er kjempegodt, ikke sant? Ja, sånn. Ja, og det det sikkert, jeg har aldri smakt det, men da må man jo også vite hvordan man lager det, eller vite å lage det, på en måte. Men det var jeg ikke klok nok til den gangen. Men det folk må ikke kaste mat, det synes jeg ikke noe. Ja, det var den wasten Thomas hadde i tankene. Ja, for det kjempesynd. En ting jo hvis du kjøper, eller? Men genetisk modifiserer det, så du kan bare dyrke skallen. Ja. Det var en Halloween-spøk, ja. Christian sier at du får pumpkin spice i Norge også. Er det jo kanskje? Ja da. De har ikke Starbucks i Norge, er det noen plass? Jo. Jo, det det selvfølgelig. De åpner jo det for noen år siden, stemmer det. De hadde jo på Grønland til og med. Ja, så de har nok det i Norge også nå, tipper jeg. Men jeg går jo aldri på de stedene i Norge hvor de har ordentlig kaffe. Jeg ser aldri Starbucks. Er det kun den på Grønland, eller er det flere? Nei, de har i Torgata, og så er det på Grønland, ja. Og så har de en nederste på Oslo City. Så er de inne på Gardermoen. Og så, ja, det er vel flere også. Jeg husker ikke hvor alle er nå. Men det har jo faktisk blitt en del nå, da. Men altså, når jeg skal kjøpe, jeg, sånn, for eksempel å kjøpe pumpkin spice latte, liksom, det jo, jeg kjøper jo aldri kaffe mokka, kaffe latte og sånne drikk, sånne kaffedrikker som det er ikke jeg noe glad i. Så hvis jeg skal drikke kaffe, så drikker jeg jo svart kaffe. Og hvis jeg skal drikke svart kaffe, så går jeg ikke på Starbucks, for å si det sånn, for den kaffen grusom. Så da går jeg heller på et sted hvor de har ordentlig kaffe. Så. Men vi snakket om det her i... Kanskje vi skal ta oss en tur på Starbucks på mandag på bursdagen min, så kan vi se om de har pumpkin spice latte. Nei, det er jo for sent nå, vet du. Nei, skal vi fjerne det fra menyen i dag? Ja, nei, men du kan si mye om Starbucks, men jeg har altså så godt forhold til Starbucks, for det, jeg tror første gang jeg var på Starbucks, det var en av de første gangene jeg var i USA. Ikke første gang, men andre gang jeg var i USA, i New York. Og så gikk meg og jeg som jeg var der og besøkte rundt, og så fant vi en Starbucks. Og jeg har liksom bare alltid hørt om Starbucks, ja. Men de hadde det ikke i Norge da. Ja. Så det å faktisk gå på en Starbucks var ganske sånn... Det var litt stort. Da følte du deg internasjonal. Ja, den Pluss at i den tiden, det er sånn roaming i USA er jo skitdyrt. Ja. Å bruke mobildata i Europa er jo nå blitt samme pris som i Norge, i nesten alle land. Men i USA så er det jo helt latterlig dyrt. Mm. Så der var det ikke en enkel option å bruke det, så jeg måtte jo finne en plass der Wi-Fi, og det Starbucks skjønte tidlig, som vel 90% av kilden til deres suksess, tror jeg, det at de alltid har Wi-Fi, så du vet liksom at du er sikker du er i verden, finner du en Starbucks, så har du internett. Det er en grunn av businessplan. Og den turen var så fin generelt sett, at liksom bare denne lukten og sånn satte seg i meg. Ja. Så hver gang jeg bor i USA senere, når du kommer inn på en Starbucks, er det bare for meg en sånn, nå er jeg liksom på reise. Dette er bare så herlig. Og for meg så har jeg den samme lukta og sensasjonen med Japan. Fordi at mitt første møte, tror jeg i hvert fall, som jeg husker med Starbucks, var liksom Japan, og i hvert fall mitt faste, fordi de gangene jeg har vært i Japan, altså i Japan jo masse Starbucks overalt, og det har liksom vært en sånn fast greie mange av de gangene jeg har vært i Japan og gå på Starbucks og drikke kaffe. Så den fæle Starbucks-kaffen for meg, den smaker liksom de minnene da, fra de turene liksom. Bare opp igjen litt her. Mange kommentarer. Christian foreslo, nei, først Tindra. Tindra, første gang hun gikk Halloween, så var det ingen av naboene som skjønte hva hun drev med. Nei! Og det husker jeg skikkelig godt, og en gang fra da jeg var liten gikk Halloween, så var det jeg og et par andre venninner som hadde kledd oss ut litt grann, så gikk vi rundt og så på, nei, og så på siden, og ringte på døra liksom, og liksom, hei, hei, husker ikke hva vi sa, trick or treat, et eller annet sånn knaskelig klipp. Og så var det, husker jeg fikk så dårlig samvittighet, for det var en gammel dame som åpnet opp og ble livredd da hun så oss. Altså hun åpnet opp, og så var det bare skrekkslagen, Trine. Det minner meg om... Og så brygget og bare lukket døra henne, og vi bare... Det minner meg om datteren min, ganske første gang, hun var gammel nok til at hun registrerte det som skjedde rundt seg, og så var det romhjul, og så var hun hos foreldrene mine, og så ringte de på, og så sprang hun ut, og så åpnet hun døra, og så var det julebukka. Og hun ble altså så redd. Og jeg... Flere år etter det, så var hun på en måte livredd når hun i romhjul, og hater det når hun kom til juleboka, for hun syntes det var så skummelt. Ja, det kan jeg faktisk skjønne.
Kristian foreslår at de skal tricke folk med å låse hjulmutteren på bilen. Ja. Eller bare kutte... Det er vel ikke sånn lenger. Kan ikke kutte bremse... Åja, nei, du har jo ikke tilgang. Du får ikke, finnes ikke sånn noe lenger, vel, nei. Men i den tiden. Det er sånn... Det er humor på høyt nivå. Vikram mener vi skal importere noen andre tradisjoner enn bare de amerikanske. Den indiske fargefestivalen Holi. Det er en ting jeg kunne tenkt meg å ta bilder av. Ja, det tror jeg. Det er liksom, tenker du bilder der, så føler jeg bare alle bildene blir awesome, for de fargene er så knæsj. Jeg har sett mye fantastiske bilder fra den Holi-festivalen, men jeg vet ikke, altså. Det er himmelig slitsomt. Jeg liker ikke når det blir så mye styr med sånn. Altså det, og det høres jo helt grusomt ut, for at du kan ikke gå ut, men hvis du liksom beveger deg inn i området, så blir du jo, altså alle får dette pulveret på seg overalt, og det er sånn, du har ikke noe valg, liksom. Kristian mener, ja, men apropos det med å importere tradisjoner, det er jo trist at det er vel, egentlig alle tradisjonene, både Halloween og... Valentine's er jo liksom amerikanske ting. Ja. Det er rart det ikke vi importerer, sånn som vi kunne jo importert Oktoberfest i Tyskland. Det har vi gjort. Til en viss grad, men det er liksom ikke... Det har faktisk blitt superpoppis da, der man driver med sånn Oktoberfest. Ja, det kan tro. Faktisk. Ikke for kids. Men det er fordi det er alkohol involvert, og da blir jo nordmenn helt galt. Da er det lett å importere. Men nei, jeg vet ikke. Jo, det er jo et godt poeng for så vidt, men det er vel litt fordi det er Amerika. Det er liksom... Alt vi importerer er jo derfra, basically. Det er jo liksom sånn... Det er vestlig, og det er det største landet. Det er liksom der vi tar all kulturen vår fra, på en måte. Jeg vet ikke. Thomas skriver at det høres ut som amerikaneren spiser gresskarprodukter eller sau. Og det er sant, for det er så fascinerende at i USA, det er så mye pumpkin-greie. På bageri og overalt. Det er alt sånn pumpkin-flavored. Ja, men det finnes jo ikke andre plasser omtrent, tror jeg. Det er som i USA som hender pumpkin fetisjen. Ja, men jeg lurer på om det altså er en veldig sånn seasonal grønnsak, for det er jo veldig sånn høst... De bruker det jo mye altså sånn i forhold til Thanksgiving og sånn. De feirer jo høstakkefest på høsten. Det er i november, og så har de Halloween etterpå. Nei, det blir jo krise for amerikanerne i år, når de vel knapt kan feire Thanksgiving sammen. Ja. Jeg vet ikke. Ja, de har vel en... Det er vel litt mer sånn... Sånn som Norge og poteten, jeg vet ikke. Kristian er enig med Tone. Det gjelder kanskje kaffeen, at de ikke liker Starbucks-kaffe. Ja, det kan jeg da. Eller tippe. Jeg er ikke så nøye på deg. Kristian er bare generelt enig med meg, tror jeg. Ja. Han er bare generelt enig med meg. Det er greit. Det er fint, det er Kristian. Thomas foreslår at vi tar en tur på Starbucks på valgdagen. Ja. Why? Det er for å hedre amerikanerne. Hedre. Okay. Er det en Trump-latte? Nei, åh! Med pumpkin spice, da, eller? For noe oransje. Kristian mener at de har pumpkin-latten hele året. Okay. Det kan godt hende de har det, altså. Det kan godt hende. Anders oppfordrer alle ølbyggere til å lage gresskarøl av innmaten. Han har smakt det i Riga. Kjempegodt. Ja. Riga, jeg elsker Riga. Ja, Riga er fint. Men gresskarøl, jeg tror jeg aldri har hørt om en gang, faktisk. Jeg har hørt om mye forskjellige ting. Er det noe de ikke lager øl av? Alle må liksom prøve alt å lage øl av, føler jeg. Ja. Vi skal liksom bare finne ut om du kan. Men øl er inn, vet du. Det er litt sånn som det der Will It Blend, når de skal blende mobiltelefonen og alt mulig sånn. Det er litt sånn øl av, føler jeg. Sånn, can you make beer of this? Ja, det er litt sånn. La ikke prøve. Ja, men gresskarøl? Ja, ok. Nei, jeg mener øl av gresskarøl. Ja, kanskje det er godt. Nå liker ikke jeg øl da, men så er det sikkert noen folk som liker det. Nei, jeg liker sånn fruktøl, sånn surøl. Ja, surøl er den eneste type øl jeg kan drikke. Så det kan være gresskarøl. Det er liksom minimalt med den der hva heter det? Humle-smaken. Den der øl, det liker jeg ikke. Nå mister jeg her. Hva med innføre gamle nordiske tradisjoner igjen, som for eksempel bloting? Eller rikke, kanskje. Trumpkin, ja. Trumpkin. Jul er vel teknisk sett en gammel, ikke noe nordisk, men ja, det er jo litt blanding av forskjellige tradisjoner som er blitt til jul. Ja. Det har snakket om å ga, om å ta en tur dit på, men det er første delen, det har snakket om å, og så tror jeg han ble avbrytt og trykte enter for fort. Åja. Om å ta en tur dit på mandag, da er det jo valg. Åja. Nei, men valget, ja, er det det? Nei, ikke det dagen etterpå? Valget er jo på tirsdag. Ja. I hvert fall, den tredje. Men hvordan blir det, for vi er jo natt
for de ligger bak. Ja, det blir på tirsdag. Det blir natt til onsdag for oss bruker det. Jeg tror. Ja, fordi de ligger jo bak oss i statene, så da blir det jo ja, kommer vi litt lenger fremme. Trumpkin, ja, der er du en, der er du en drikk for vinnere. Hvordan går det med den nye tattisen? Det går bra, ass. Jeg merker litt sånn at jeg blir litt øm når jeg liksom... Skal du flashe den? Skal jeg flashe den? Ja, jeg må bare passe på det. I en liten teaser skal dere se resten på videoen på YouTube-kanalen hennes. Ja. Sånn, jeg flasher den. Se på videoen, den ligger ute på YouTube, alt sammen. YouTube.com/Tone Sabro. Der ligger det en ny video der hun viser prosessen. Jeg trodde du skulle si noe helt annet. Jeg viser hun puppene. Jo, det er basically. Det er jo ikke så langt unna. Ja. Puppene sladder for Facebook, alt det. Anders er enig at det er snart ikke flere ting som ikke har prøvd i øl, nei. Du, kom her da. Nei, det er mitt inntrykk også. Jeg føler hvis jeg går på sånn plass der de sånn mikrobryggeri, eller plass der de har bredt utvalg av øl, så finner de jo faen meg alt. Nå er det verste jeg smakte, er jo den der vi hadde på bursdagen din i forfjor, da vi var på den der plassen, utestedet. Ja, da var vi på det som et Oculus, som der, ikke finnes lenger. Og han, eksen din og de kompisene skulle ha den der juleøl, og den som smakte blanding av pepperkake og... alt mulig. Han lukta jo så jul. Det var en serviceam, tror jeg. En serviceamøl som de hadde laget en som var, det var vel en øl med peppekake og, hva var det? Peppekake, sjokolade, karamell? Et eller annet sånt, ja, noe helt sånn sinnssykt. Ja, det lukta godt, men det smakte jævlig. Jeg husker ikke om jeg smakte på den, men jeg liker ikke. Jeg tror ikke, du smakte den. Ja, det, ja, nei, det finnes mye rart i øl, ja. Det er ikke noe tvil om. Party Christian, med to Christianer her, ok. Gresskar innmat er visst nok fantastisk høstmat for Hagens pinnsvin. Ja. Legg de i hagen, gutta og jente. Åh, pinnsvin. Ja, og jeg skulle ønske vi hadde pinnsvin her. Det hadde vært så koselig. Ja, Carla er enig. Sant, det hadde vært koselig med pinnsvin. Ja, lyder du lager. Ja, du lager så mye koselyder. Ja. Nei, på mandag skal vi ikke på Starbucks nødvendigvis, eller kanskje vi skal det før vi spiller inn. Vi skal jo i, nei, vi skal jo ikke i studio, nei, det er jo korona stengt i studio. Men vi skal ut og spise. Skal vi dette på? Vi skal spille inn dialogisk med gjest via livestream på mandag kveld, så det kan dere se, 5:00, en time tidligere enn vanlig, sånn at vi rekker å gå ut og spise bursdagsmiddag for Tone etterpå. Ja. Så jeg vet ikke om vi rekker innom noe Starbucks da, men... Kanskje det. Thomas sier det blir en seg natt i USA, ligger jo 69 timer etter, men for uansett ikke endelig resultat. Nei, det er så litt kjipt. Ja. Jeg vil ha et endelig resultat, så jeg håper en av de har såpass mye forsprang, at de kan slå fast at det er ok. Ja, for det er sånn som du også har sagt flere ganger, at du er keen på å sitte oppe hele, da, hele natta og sånn, og følge med og sånn. Jeg skjønner jo hvorfor det er spennende. Jeg er også sånn som du kan tenke at det er spennende, men... Det er så dritt hvis det da ikke er noe resultat, og du bare blir sittende der, og har sittet oppe hele natta, og du bare er sånn der, frustrerende. Jeg kommer nok til å gjøre det likevel, for jeg tror jeg er nødt til å bare få med meg ting som skjer. Jeg kan liksom ikke... Christian liker ikke surøl. Jo, altså, jeg er jo ikke noen ølperson, jeg liker jo ikke... Det er ikke det at altså, jeg kan drikke øl, det er ikke sånn at jeg synes det smaker stort sett vondt. Det er bare at det gir meg ingenting. Okay. Og jeg får så mye luft i magen, det blir sånn, etter en slurk, så får du bare så rabe i 3 timer etterpå, føler jeg. Ok. Men det er et eller annet med nøret, det er sånn, Men surøl, den er mye friskere og lettere på en måte, da jeg har smakt i hvert fall. Ja, for det så jeg liker det kan jeg drikke. Ja, for det er den grunnen til at jeg jo egentlig bare, av type øl, så er det surøl jeg synes kan være godt, og det er fordi at den har ikke den der typiske... humleølsmaken som jeg synes er veldig kvalmende. Den er jo ofte brygget på liksom, frukt og bær og sånne ting som den har mye mer sånn syrlig smak. Den minner meg mer om vin, da. Ja. Og spesielt sånne krikøl og sånn, ofte sånn der sånn som er kirsebærøl og sånne ting for eksempel, synes jeg ofte er godt fordi det smaker jo basically vin. Og da er det jo på en måte ikke øl lenger nesten. Da synes jeg det blir noe annet, da.
Men jeg kan jo skjønne at hvis folk liker øl, så er det kanskje ikke surøl som er favoritten ofte, hvis man liker det. Nei, det er det som er litt greia, for at hvis du ikke liker øl, så er surøl sannsynligvis en mer tilgjengelig alternativ. Men hvis du faktisk liker øl på en ølsmage, så blir kanskje surøl feil igjen. Ja. Å, oh, ja, oh, vel du. Thomas heter bare forberede seg på døgnet, ja. Jeg kommer nok til å gjøre det, altså. Så kan vi bare se hva som det går. Fun fact er at pinnsvin er samme type bærer av bakterier og virus som flaggmus. Ja, det kan vel hende. Men flaggmus er også så søte. Og jeg synes jo det er så... Åh, de er så skjønne. Det, ja, ja, det er jo en flaggmus-hodeskalle. Ja. Ny tatueringen min. Det er en vampyr-flaggmus-hodeskalle. Mink er også... Hva står det? Koronareservoir. Nå får vi svi for ikke å ha avviklet minkoppdretten. Litt for kjent, kanskje. Karma. Er det det? Driver vi fortsatt med minkoppdrett i Norge? Jeg trodde det var avviklet, ja. Jeg hadde helt fått med meg hvordan det endte opp til det der, om det blitt forbudt med pelsdyroppdrett. Jeg trodde det var... Jeg trodde det greia var at det skulle avvikles over x antall år, eller et eller annet sånt. Ja. Og det kan jeg i så fall bare slutte med en gang, ass. Det er null. Null respekt fra min side. De bønnene der kan finne seg noe annet å bonde. Ja. Sorry, altså. Men akkurat der er jeg litt sånn... Nei. Det eneste som er mer irriterende enn det, er vel kanskje dyrevernsaktivister som går og slipper ut dyrene sånn at de bare kreperer. Åh, ja. Det er liksom bare hakket dummer igjen. Ja. Ja, kjør på med kommentarer, folkens. Ja, så kult. Tomt, det er jo en del folk som ser på her, jo. Jeg er veldig glad. Glad for at folk ser på. Jeg synes det var så fint bilde her inne. Det var så fint, det er sånn mørkt. Og... Ja. Jeg håper lyden er ok og alt mulig. Jeg kan ikke sjekke det, men jeg ser noe ut. Ingen som har klaget, så da tenkte jeg at da går det nok greit. Kristian sier at det er lov med pelsdyroppdrett frem til 2025 i Norge. Ja, ja det var sånn det var, ja. Ja. Finner seg noe annet å gjøre. Ja. Fort som F. Åh, nei, det der. Jeg kjente noen venner... Det er få ting som gjør meg skikkelig forbanna, men det greiene der, det gjør meg ordentlig. Noen venner av familien min som bodde i Danmark, drev med en eller annen... Besøkte den en gang da jeg var liten, og da husker jeg bare at de drev med en eller annen form for pelsdyr oppdrett. Jeg husker ikke hva et dyr det var. Hva? Seriøst? Det var noe sånn... Jeg tror det var noe sånn reve, et eller annet. Nei, uff. Men han døde av kreft, så det var kanskje karma. Oi, oi, oi. Her er ølbryggeren vår, Anders, på den igjen. Pro-tip til folk som ikke liker surøl kan være å tilsette bittelitt av noe søtt, for eksempel brus. Det er vanligvis utrolig tørt, så det balanserer ut veldig bra. Ok. Finne en brus som passer til smaken da, kanskje? Det må ikke være cola, for jeg er motstander å blande cola med noen ting. Putte cola opp i en surøl med liksom pasjonsfrukt eller noe sånt. Jeg kan ikke tenke meg at det er veldig godt. Altså. Passion Coke beer. Nei. Men vi har ikke fått noen tips her om hvordan dere feirer Halloween. Nei, har folk feirer Halloween i det hele tatt? Har dere markert? Fest? Eller har dere sett en skrekkfilm? Nei, jeg håper ikke dere har vært på fest. Har dere pyntet til Halloween hjemme, eller har dere bare latt det gå forbi? Det er ikke overrasket meg om at folk som ser på dette er såpass introverte folk som ikke vil gidde å gjøre sånt. Jeg tenker jeg er feil. Jeg vet ikke, det er jo stort sett dine patrons, så nei, det kan hende det. Jeg vet ikke om det er mine patrons. Den er jo en video som går åpen for alle. Åja, ok. Ja, du har lagt den. Ja, selvfølgelig. Nei, men så bra. Det er publik, så. Selvfølgelig. Men ja, jeg tror det kan godt hende det. Men det er vel ikke, er det så mange som, av liksom voksne folk som feirer Halloween så veldig mye, på en måte? Jeg har en følelse av at det er mest sånn... Jeg har sett en del på Facebook sånn i dag, sånn folk, venner på Facebook som er godt voksne og som ikke har barn engang, som har liksom tatt den helt ut, men... Hvis de ikke har barn, for en eller annen grunn så føler jeg at det er et større argument for å feire Halloween og ha fest. Jeg skal ikke si en del, men jeg har sett en eller to. Jeg tenker liksom at det er mer sannsynlig. Altså hvis du ikke har barn, så er det jo en kjempeanledning til å gå på fest. Ja, sånn fest, men jeg mener mer at jeg vet ikke om de har fest, jeg har ikke sett noe av, men at de har liksom pyntet i hagen og lagt ut sånne scary ting og satt opp kors og lik og sånn ja, i hagen. Ja, såpass. Ja, vi er ikke helt der. Thomas mener at Gunnar og Vasim får konkurrere på YouTube om å blande øl med diverse brus og omvendt. Åh, ja. Vi har jo blandet melk med cola begge to. Det er jo Vasim sin drikk, Pepsi-melk. Jeg måtte jo teste det. Og jeg høyner det jo med å blande cola med pianetta.
cola med pianøtter. Ja, for det var en sånn greie når jeg var ung. Altså du putta pianøtter opp i colaen? Ja, det var en sånn greie ungdommen på Tonstad. Jeg gjorde aldri det. Salta? Men, ja. Ok, yes. Og det var så typisk at de hadde en sånn... De gikk med boblejakke. Og så inn i boblejakka så hadde de gjerne halvannen liter cola. De bare gikk rundt med, så drog de den ut. Og så, var det, så hadde de liksom en tredjedel full av pianøtter oppi. Men det var så mange som elsket det. Det der med, så prøvde jeg det i videoen, og det smakte jo ikke noe godt. Men jeg tror jeg gjorde jo en feil, at jeg brukte jo cola zero eller cola uten sukker. Det er mulig at det funker bedre hvis du er ekte sukker, for det er det der søtt og salt, at det kanskje funker bedre med ekte sukker. Ja, jeg synes ikke det var noe godt. Ja. Hm. Jeg mener at Vasim har hatt en video der han testet vørterøl eller et eller annet blandet med noe som jeg ikke husker. Ja, jeg fikk hele familien begynt å teste. Ja, det kan jeg. Men ellers så får det bli en video til Greit nok for en fisk kanalen vår, som vi ikke har lagt noe ut på et halvt år eller noe sånt typ. Ja, minst. Endelig, Tindra, we love you. Oi. Ja, min Halloween. Jeg har sett en konsert i stua og Nightmare Before Christmas. Vet det egentlig er en julefilm. Ja, åh, men jeg elsker Nightmare Before Christmas. Selvfølgelig, jeg elsker Tim Burton. Jeg elsker Nightmare Before Christmas. Det var jo den første, liksom... En av de første filmene jeg har sånn ordentlig, liksom... Jeg tror det var min første sånn favorittfilm, som var sånn film som jeg var sånn, denne her må jeg se om igjen og om igjen og om igjen. Og den ser jeg stort sett hvertfall en gang i året. Fordi den er helt fantastisk. Jeg elsker den filmen. Og jeg elsker musikken. Og jeg sitter alltid og ser på den, og så synger jeg av full hals til Danny Elfmans fantastiske sanger og stemme. Og så... Ja. Hva hyggelig det? Så nå lurer på hva sin studio ser ut, så er det sånn... Lyskaster. Det kom veldig randomlig. Videokamera, mikrofon. En lyskaster der oppe, hvis jeg ikke ser. Ja. Så jeg setter på... Jeg ikke setter på widescreen i det kameraet fremme. Det er tydelig at... ikke alle er som var like interessert i Nightmare Before Christmas. Kanskje jeg skal begynne sånn når du begynner å lekse ut om de der kameragreiene dine og sånn. Ja. Foto og kamera, så skal jeg plutselig bare sånn dra opp et eller annet filmcover her og bare, åh, forresten, folkens, jeg sånn... Nightmare Before Christmas er jo, Apple promoterer jo den nå, det er jo som en sånn Halloween-film. Ja, det, ja. Og det er, jo, ikke... det er jo, det kan jo gå for en Halloween-film, men det er jo egentlig en julefilm. Det er jo for meg også er det jo en julefilm. Ja, det ligger jo litt i navnet. Men hva for en konsert har du sett til når det er det store spørsmålet? Sett en konsert i stua. Jeg regner med det var på TV, og ikke du hadde... Eller kanskje du hadde en konsert i stua. Kanskje noen var der og spilte gitar for henne. Det er jeg nysgjerrig på. Henger de. Ja, noe sånt. Han skriver, eller hun. Hun skriver, eller han skriver. Jeg vet ikke. Jeg tenkte det var en mann en eller annen gang. Men... Å blande lakrisbåter og pianøtter. Ja, men det er ikke så rart, for lakris og salt er jo drit... Altså, saltlakris, det sier seg jo selv, på en måte. Det er jo ikke rart. Jeg unner meg selv en sånn nøtteblanding i kveld, hva den heter? Turmix? Turmix, ja. Den som er sånn sjokoladekule og sjokoladegreier med nøtter og sånn, som jeg har en egen video om, som heter Nøtter er heroin, tror jeg. En av de første YouTube-videoene jeg lagde. Ja, den er bra, altså. Ja, jeg skjønner det så godt. Åh. Det hadde vi ikke sett for oss, skriver Thomas, da vi var yngre, at det skulle bli mulig for alle sitt eget TV-studio en gang. Nei, jeg tenkte jo på det forleden dag, hvor fascinerende det er, at du bare kan lage ditt eget lille TV. Det er ganske surrealistisk også, ja, altså sånn... Riktig nok ikke de beste ratingene i seertall, men... Ja, men altså, jeg tar det jo fortsatt ikke for gitt at jeg for eksempel må bare kan lage videoer og legge det på YouTube, og så er det masse folk som ser på det og kommenterer på det. Det for meg er jo bare sånn der vilt, liksom, fordi da jeg var yngre så var det sånn der, det er jo ingen som bare kan bli sånn YouTuber og drive, det er jo liksom, ingen som bare kan gjøre det. Så, altså, for meg så er det helt vilt, liksom. Det er jo dritgøy at man bare kan gjøre sånn fra... Nå streamer jeg jo i 1080p. Som er det de kaller for full HD. Men jeg kjøpte jo Pro-versjonen av dette programmet her forleden dag, så nå kan jeg teknisk sett streame. Nei, jeg streamer i høyere kvalitet enn det. Jeg tror jeg økte det til... Streaming really i 14... Really high! Ja, i 14, 1440p, som vel er... Ja, nice. De kaller det for noe. 1440p? Ja. Ah, ja, ok. Ja. Streampack sier mer enn full HD. Ultra HD? Nei, jeg vet ikke.
Bandet heter Pussyfair, samme vokalist som i Tool. Ja, det har jeg hørt om, men jeg elsker jo Tool, men jeg har egentlig aldri sjekket ut Pussyfair. What? Jeg visste ikke at... sånn. Jeg visste ikke at... Og så er det på norsk, og så uttaler jeg det på engelsk. Pushyfer, Pushyfer, Puskyfer. Er det med K-lyd eller C-lyd, jeg vet ikke. Kan kjøpe digital billett en kort stund til om noen er interessert i det. Ah, ja, så det er sånn konsert, ja, sånn konsert. Ah, ja, sånn, ja, skjønner jeg. Digital live-konsert. Apple eller Android, spør Christian. Nei, altså, alt her er jo Apple. Jeg er Apple-mann. Apple-mennesker. Jeg har ikke alltid vært det, jeg er konvertert. Jeg er ikke født på Apple-siden. Jeg var jo faktisk Android og Windows frem til bare for noen få år siden. Jeg brukte jo Windows fra 1993. Windows versjon 3.0, som var en ekstremt buggy versjon. Men så kom jo 3.1, som ble den første sånn solide Windows-versjonen. Nei, den første Windowsen jeg brukte var versjon 2.3 eller noe sånt. Der de hadde et sånn tekstbasert grafisk grensesnitt. Altså det var... grafisk, men det var på en måte tekstblokket. Og versjon 3 var vel den første der de kom liksom med det vi gjenkjenner som Windows på en måte. Så jeg brukte jo Windows i fra da og frem til 2005-2006. Jeg brukte jo Windows i 15 år. Bare avbrytet perioder med Linux på desktopen, for jeg hadde alltid lyst til å bruke Linux, men det ble liksom aldri bra nok på desktopen. Men vi kjører jo Linux på alle serverene og sånt som er i firma. Så jeg bruker jo Linux hver dag på kommandolinje. Men det er lenge siden jeg ikke... Altså, jeg kjører Linux i en virtuell maskin på Mac'en av og til. Men hvis du er sånn som meg... Android har jeg aldri brukt. Eller jeg har hatt en Android-telefon en gang. Men utenom det. For at jeg begynte med... Jeg fikk jo iPhone. I fra den første iPhone, på en måte før Android-telefonen kom. Og så har jeg liksom bare fortsatt med iPhone. Mm. Nei, jeg hadde jo... Ikke første. Jeg kjøpte iPhone 3GS. Og så hadde jeg den til den ble gammel, og så etter det, det var jo da Android begynte å ta seg opp skikkelig, altså fordi de første typ årene med Android så var de jo skikkelig ræva, og så begynte de å ta seg opp skikkelig og lage skikkelig bra telefoner etter hvert. Og jeg kjøpte jo ikke iPhone igjen da før iPhone 10 kom. Før det så hadde jeg brukt Android stort sett. Ja, litt mye, ganske mye forskjellig faktisk. Men jeg var en stor fan av Google Pixel-telefonen for eksempel. Det var kjempebra. Hva er det som skjer med hun der ute nå? Jeg skal bare hoste og knurre. Hun lager litt mye lyd der ute. Jeg skal bare gå og sjekke at ikke det... Jeg har ingenting imot Android. Men når jeg er i det Apple-økosystemet, så har det liksom bare vært greier å ha Apple-telefoner. Også de siste årene så har jeg jo blitt veldig bevisst på personvern, sier av greiene og sikkerhet, og der føler jeg jo Apple ligger noen hakk over Android en dag i dag når det gjelder det å holde data lokalt på telefonen og det med å ha skikkelig kryptering som default som de var ute med før de fleste Android telefoner og sånn, og det var viktig for meg, så jeg er litt sånn, hvis du tenker personvern så skjønner jeg nesten ikke at du kan bruke noe annet iPhone. Men det skulle sies da at hvis du som meg er vokst opp med å spille mye spill, så er det ganske naturlig ofte at man bruker Windows, for eksempel. Ja, ja. Og sånt. Det er jo det jeg gjorde mye, da. Windows på billett derimot, ja. Jeg har en kompis som jeg jobber litt med, en klassekammerat, som er Apple-mann han er, men han er nettopp nå begynt å lukte litt på Windows. Ah, ja. Og det er litt fordi at jeg tror Windows... Til og siste jeg brukte Windows. Det var frem til Windows... Det var fortsatt Windows 90... Nei, Windows... Millennium Vista, eller noe sikkert? Ja, det var XP, Millennium, XP, ja. Jeg falt vel av i Vista-perioden, tror jeg. Ja, det gjorde alle. Ja. Så var det jo dårlig en god stund da, egentlig, men så hadde jeg jo kommet sterkt tilbake gjennom Windows 10 og sånn. Og jeg har egentlig ikke brukt det siden det, enten at jeg har gjort noe support for kunder, der jeg måtte så vidt rørt bort i det, men... Men nei, jeg tror nok på desktopen så vil jeg nok fortsatt bruke Mac uansett, selv om på mobil så kunne jeg teknisk sett hatt en Android-telefon uten å lide noe nød, bortsett fra det med personvern, som jeg synes er for dårlig. Man sier at YouTube er mer severdig enn vanlig linær TV, og det tror jeg mange i denne heimen som er igjen i. Eller jeg vil si linær TV bruker vi ikke det helt, men vi har jo en del streamingtjenester da.
Det er jo ja, vi ser litt, det går i, for å si sånn. Jeg ser mest YouTube. YouTube, så ser vi litt vi jo, Netflix og HBO, og så ser vi litt sånn så Dplay, Viaplay-programmer. Ja, for vi har jo egentlig alle Amazon, HBO. Men det er YouTube Viaplay, jeg ser mest av, sånn i måltid tid. Jeg elsker ja. YouTube. Ja. Og når vi snakker om det med å ha sin egen TV-kanal, jeg mener de som er store på YouTube er jo større enn, er jo mye flere ja. Seere enn mange TV-kanaler her, så. Ja, det er ganske drøyt. Christian lurer på om vi gamer enda. Det snakket jeg om i gårsdagen, eller foregårs. Ja, jeg gjorde det. Jeg har ikke fått oppdatert meg på det. Nei, du har jo aldri vært noen sånn kjempegamer. Ikke siden år 2000, cirka. Nei, jeg har jo, jeg, for meg, jeg var jo veldig gamer før. Jeg spilte mye. Jeg spilte mye på 90-tallet. Jeg spilte mest PC-spill, veldig mye MMO og altså, World of Warcraft, les WoW, altså. Og så har jeg spilt en del konsolespill også, eller jeg spiller ikke så mye nå lenger. Nå blir det, jeg har en Nintendo Switch som jeg bruker av og til. Eller så var det eksmannen min som arvet PlayStation i skilsmissen. han fikk PlayStation, jeg fikk Switchen. Og han fikk den gamle Xboxen og sånn. Men det er greit. Jeg spiller ikke så mye lenger. Det hender at jeg spiller litt på mobilen, eller kanskje litt. Nei, jeg spiller ikke noen PC-spill lenger, det gjør jeg ikke. Men det begynner å bli et par år siden jeg har spilt PC-spill. Ja, nei, altså det blir, det er ikke så mye lenger, altså. Jeg til og med på mobilen så spiller jeg egentlig ingenting. Det er kun ett spill jeg spiller på mobilen min, og det er Bubble Mags. Ja. Som er et spill som er laget en gammel kompis av meg, som vokste opp samme sted som meg, som er ekstremt smart og flink, og bror hans er en veldig sånn flink designer, og de to sammen drev og lagde noen spill, så de likte ut flere spill på iPhone. Men egentlig bare det ene jeg har spilt, det er Bubble Mag, som er basert på sånn klassisk spill der du har, ja, der du skyder opp sånn kule mot noen kule i toppen av skjermen, fargene, liksom. Ja, så hvis du får tre som er likevel, så forsvinner de, ja. Og så hele tiden så vokser de ned, så du liksom får dårligere og dårligere tid. Men fysikken i det spillet synes jeg er det beste jeg har vært borte i, sånn. Det er liksom, de kjennes magnetisk ut, det er kulene, og de beveger seg litt. Og det er bare et eller annet med hele dynamikken i det som jeg elsker. Mm. Og jeg spiller ikke det spillet bare for å underholde meg selv, men jeg spiller det kun i en setting, og det er hvis jeg hører på podcast og sitter på fly. For hvis jeg hører på podcast, hvis jeg bare lukker øynene, så sovner jeg eller et eller annet. Og jeg synes det er kjedelig å bare sitte og se inn i stolen foran meg, eller ut av vinduet på en hvide skye. Så jeg har et eller annet å bare feste blikket på, og da sitter jeg bare og spiller det sånn tusen ganger mens jeg hører på podcasten. Jeg kan fortsatt huske den første flyturen du og jeg hadde sammen. Det var da vi skulle til Las Vegas for 2 år siden. Og da, det var jo, da hadde jo ikke vi kjent hverandre så lenge. Det var jo egentlig ganske sånn, nesten sånn impuls, fordi du hadde lyst til å dra på den CSI-convention-konventionen. Den der skeptikermesse. Og så hadde du ikke så lyst til å dra alene, så du bare spurte om jeg ville være med. Og da hadde ikke jeg så mye annet å drive med, og du var villig til å hjelpe meg litt med penger til billetten og sånn. Så tenkte jeg bare, ok, hvorfor ikke liksom? Las Vegas, ja, ja, greit, jeg blir med liksom. Og jeg husker så godt, for jeg var litt sånn, jeg synes jo det fly er ganske kjedelig, og jeg er sånn type som ikke får sove på fly, og Jeg, det å sitte stille på et sted lenge for meg er ofte litt sånn, jeg synes det er slitsomt da, sånn mentalt. Så jeg husker veldig godt da vi skulle ta den turen, så tenkte jeg sånn, vi har jo hverandre liksom på den turen, og så det er jo på en måte sånn, jeg sitter jo ikke på den turen alene, men det tok ikke lang tid før jeg skjønte at jeg satt ganske alene på det flyet, når du på med noise cancelling headphones og mobilen der du spiller. Det var bare sånn, ha det bra, og så ferdig. Og så var det jo bare forsvunnet inn. Jeg bare, greit, ok. Nå har du kommet til det stadiet der. Og nå er det sånn, det er jo sånn hver gang, når vi er ute og fly. Nå setter jeg på fly, så merker hun at jeg bare sitter og tripper, så etter stolen, så er det sånn, ja, det er greit, du kan bare ta på det. Bare kjør på, du. Ha det, hvis jeg har sett på. Det er litt sånn. Det er jo så kjedelig å bare sitte der, og liksom sånn, i tilfelle du skal si noe, du skal bare sitte og vente. Ja, det, jeg synes det er, ja. Sindre lurer på hva jeg spilte på 90-tallet. Ja, det sa jeg som sagt. Nei, det var feil. Ah, ja. Jeg sa litt om det i forrige livestream vel, men slash podcast, men jeg husker ikke så godt, men jeg vet jeg var veldig fan av Sierra Online-spillene, så det var King's Quest, Space Quest, Police Quest.
Og veldig mye Licious with Larry. Mye Quests. Og så var det jo SimCity, og så var det Civilization, Prince of Persia. What? Som er den mest fantastiske anekdoten da, som nesten er fascinerende, men jeg husker jeg hadde en, jeg fikk en kopi av Prince of Persia noen på disketter, for alt var jo disketter, det var ikke noe internett. Og i den grad det var internett, så var det så tregt at det var mulig å egentlig laste ned et spill. Men de første årene jeg spilte, så var jo alt på offline. Og da husker jeg jeg fikk det, og så var det fuckings piratkopi. Eller, jeg visste at det var en piratkopi, men det var kopibeskyttet, det var ikke cracket. Åja. Så når jeg... Og han spurte ikke om kode alltid. Så jeg vet jeg kom inn på det noen ganger. Men så var det en gang plutselig han spurte om kode, for jeg vet ikke om jeg hadde gjort en endring eller et eller annet. Så fikk du 3 forsøk på en 4-siffra PIN-kode, som du da tydeligvis fikk i manualen hvis du kjøpte det originalt eller sto inn i boksen. Så tastet jeg bare et par ganger, og så traff jeg frem med riktig PIN-kode, bare på random, og kom inn. Å, satan. Satan, da var jeg fornøyd. Det er dritt. Ja, det er jo 10.000 muligheter, så det er ikke helt, helt umulig, men det er relativt liten sjans. Kristian prøver å styre oss hit igjen mot Halloween-tema vårt. Det er bra. Tindra synes at Vanilla World of Warcraft er hardcore. Jeg vet ikke hva det betyr engang. Nei, det vet jeg ikke. Vanilla, WoW er, og det er noe det refererer til, altså, det første, altså, grunnspillet WoW før alle expansionene kom. Ja. Altså, bare selve første spillet. Altså, helt på tampen så gikk jeg over og spilte en del Delta Force, som jeg synes er det beste sånn skydespillet, krigsspillet, som jeg har spilt. Og så gikk jeg gradvis over til Counter-Strike, men da begynte jeg å falle av lasse. Det var egentlig det siste, det var sånn rett rundt 2000-2001 eller noe sånt. Og så etter det så jeg nesten ikke spilt noen ting som helst. Thomas mener at det er viktig for hjernen å ikke stoppe å spille. Jeg må ikke game hele noe. Lurer på hva sin gamle heimen blir i fremtiden. Ja. Nei, det er sunt for hjernen. Jeg bekymrer meg jo relativt lite for... Jeg har aldri bekymret meg over for at datteren min spiller alt mulig sånn, for jeg tenker bare, herregud, hva hadde jeg gjort med livet mitt hvis ikke jeg hadde hatt datamaskinen i den tiden? Ja, shit altså. Jeg gikk jo aldri på noen fest, jeg var jo så introvert og alene, og det har gitt meg så mye, det å ha den der verden jeg kunne bare sitte og spille, selv om ikke det var noe sånn... Ja, men ikke bare det, jeg har jo venner som jeg har truffet gjennom spillet på internett. Ja, det skjedde ikke for meg, for at jeg spilte bare offline. Ja, jo, men det er jo mange som gjør det, det er jo mange som faktisk treffer venner online, liksom, det er jo et kjempe community. Vi har unike muligheter i akkurat tid til å holde hjernen aktiv på grunn av teknologi. Rart å eksistere nå, sier Thomas. Ja. Og det er viktig. Jeg er glad at min far, som er 80 nå, han bruker jo datamaskinen hjemt, og synes det er stimulerende. Selv ja, den er han, kult. Selv om det blir mye Facebook mer enn det, så er det det går i. Jeg kjenner det. Kristian prøver å spore inn igjen, ja. Hva tenker dere om den nye norske True Crime-serien om Therese-drapet? Ja, den har jeg lyst til å få med meg. Men hvor er den? Hvilken ny? Er det noe som er kommet nå? Jeg leste akkurat noe om det, men jeg har ikke engang fått med meg om det er TV, eller om det er podcast, eller hva det er for noe. Jeg bare leser at jeg skulle lage en eller annen True Crime om Therese-drapet. Men det er fordi det ligger en... Det er en dokumentarserie om Therese-drapet som jeg har sett, som ligger på en eller annen norsk TV-kanal. Er det TV 2? TV 2, kanskje? Som jeg så her for ikke så alt for lenge siden, men jeg trodde ikke den var helt ny, liksom. Nei. Men du så jo... Vent da, blande jeg nå. Therese, det er hun der... Hun lille jenta, ikke sant? Det er ikke det hun som forsvant... Det var det, for jeg vet at du så på et eller annet, men jeg husker ikke hva du så på med blande de. Therese var hun, ja, mørkhåret med briller, hvis jeg ikke husker feil. Var ikke det hun som forsvant når hun skulle på butikken? Jeg tror Therese forsvant ikke hun på vei hjem fra skolen, altså han gikk så langt ifra hjemme. Var ikke det hun som var... Jo, men var ikke det hun som var hjemme med barnevakten, og så skulle hun en tur ned på butikken, og så forsvant hun. Og så er det ingen som har sett henne siden. Var ikke det Therese? Nei, jeg husker ikke. Jo, jeg tror det. Og da er det i så fall den dokumentaren som jeg satt og så på, hvor du også så litt grann av det. Men jeg trodde ikke den var ny. Det var kanskje det. Men jeg leser et eller annet i avisen her bare for et par dager siden vi skulle lage et eller annet. Ah ja, ok. Kanskje det er noe nytt da, eller noe sånt. Google it. Ja, må google det. Husker ikke. Men det har vært den der ikoniske saken i oppveksten min, sånn fra 90-tallet og 80-90-tallet.
Så du bare husker igjen den her Ja, ja, for det stemmer. Ja, det må ha vært den. Uoppklarte mysterier. For det var jo, ja, jeg husker, jeg spurte deg om du husket noe om det fra den tiden da det skjedde et eller annet sånt nå. For jeg, det er jo, jeg var jo litt for ung da, holdt opp, så jeg husker jo liksom ikke det egentlig. Therese forsvant fra fjell i Drammen. Ja, Drammen, ja, stemmer. Mm. Noe som sa intervju med Tom Hagen i kveld. Nei, jeg så bare på nyheden at han hadde vært med i et intervju på NRK. Åja, ok. Nei, det har jeg ikke fått med meg det hele tatt. Nei, den saken har jeg fulgt veldig lite med på, for jeg bare synes ikke den er så jævlig interessant, men... Synes du ikke den er interessant? Jeg synes, den er, jeg synes den er ganske interessant, altså. Men, det er klart men, han gjorde det. Ja, tror du? Jeg vet ikke, jeg har ikke fulgt nok med, men det er veldig nærliggende å anta. Jeg sliter litt med å, helt å skjønne hvorfor han skulle gjøre det. Jeg skjønner ikke helt hvorfor han skulle gjort det. Altså, det er jo ikke, jeg tenker at hvis han hadde ønsket om å gjøre det, så er det helt sikkert ikke vanskelig for han som har så mye penger å få ordnet det på et eller annet vis, sånn at hun forsvinner. Jeg mener, har du masse penger, så klarer du å betale folk for å gjøre det mye rart. Men jeg vet ikke helt. Altså, jeg synes det er litt sånn merkelig hele greia. Egentlig. Men det er jo, hun er jo uten tvil død. Det er jo ikke, det er, jeg tviler ikke et sekund på at hun er død, det er jeg helt sikker på. Men de fikk jo penger. Han sendte dem jo penger også. Jeg tenker at da fikk de vel kanskje det de ville ha. Jeg vet ikke. Nei, det er litt sært. Barnehøya-saken, den husker jeg jo mer av. Uff, ja. Da var jeg også ganske ung da det skjedde. Jeg husker jo det var veldig snakk om det. Jeg husker at jeg syntes det var veldig skummelt da jeg hørte om det. At jeg... Det var et bilde i avisa eller et eller annet, sånn, like etter at det skjedde, som var bildet av de etterforskerne som hadde på seg sånn, holdt jeg på å si hazmat suit, som hadde på seg sånn hvit, helt hvite, sånn tette masker og alt mulig når de gikk rundt der. Det husker jeg. Og det har brent seg inn i hukommelsen min, akkurat det bildet av de der åstedes etterforskerne. Jeg husker jeg synes at det var veldig, veldig skummelt liksom, å høre om at det hadde skjedd da. Ja, det gikk inn til meg, for det følte seg så nært da, for det var Kristiansand. Ja. Jeg følte liksom alle andre sager var liksom lenger vekk, men Kristiansand føltes veldig nært i der jeg bodde. Ja. Men jeg har ikke fulgt de der sagene etterpå, de podcasterne, og lest noen bøger om... Jeg har ikke fulgt det på samme måte. Jeg synes... Da kan jeg for så vidt anbefale den... hva heter den? Krimpodden til VG. Som blant annet har snakket om Baneheia, de har snakket litt om Hagen-saken og litt sånn forskjellig og det synes jeg faktisk er ganske bra, for da får du ofte litt sånn oppsummert litt sånn i grove trekk. Det eneste jeg husker den saken, eller det jeg husker best for den saken, det var jeg var på Kvartfestivalen år etter det skjedde eller noe sånt, og vi var på Kvartfestivalen mange år på rar, og vi bodde alltid i telt på campingen også for den siste gangen da. De er så gamle at vi leide dere en leilighet. Og så husker jeg at det var noen jenter som slo opp telt. Det var tre jenter, tror jeg, som slo opp telt rett på siden av dere. Mm. Og så var jeg så modig i den tiden at jeg tørte på natta. Så satt mamma liksom rundt og satt og drakk alt mulig. Og så ut på kvelden så endte jeg opp inn i teltet med deg. Så satt jeg der i sovepåsen og så lå med å prate og sånn. Mm. Og jeg var også genert i den tiden. Jeg skjønte ikke også at jeg tørte det. Og de synes sikkert jeg var helt tilbakestående. Men jeg husker i løpet av kvelden så begynte jeg å snakke om at fuck, jeg var i fjor. Men det var kanskje samme år også hadde dette skjedd en eller annen gang, en eller annen måned. Så var det sånn spesifikk at jeg sa at denne måneden hadde vært på en eller annen fest i Kristiansand. Jeg var oppe i skogen, oppe i Baneheia der, og neste morgen våkna jeg opp blodig og fæle, husker ingenting hva som skjedde. Og så syntes de det var dritmorsomt. Og dagen etterpå når jeg våkna, så var teltet vekket, så hadde de bare reist hele gjengen. Jeg lurer om de tog meg litt for seriøst, men de bare tenkte sånn, ok, den... Det var kanskje det. Det var morsomt da. Ja, det tviler jeg på. Gud. Det er jo flørtinga mi. Det er sånn jeg flørter. Ja, du kan jo ikke flørte. Det er jo virkelig, det er ikke din sterke side. Det kan vi si. Skremte det effektivt vekk i hvert fall. Ja. Så fikk vi mer plass til teltet noe. Hva skjer hvis den saken blir tatt opp igjen? Jeg regner med at Kristian sikter til Baneheia-saken nå, for nå vil jo gjerne... Nå har jo han... Er det Kristiansen? Jeg husker, jeg bladrer alltid dit om, det er Viggo Kristiansen som har søkt om gjennom deltakelse. Er det han som sitter fortsatt sitter inne, eller er det Kristian? Nei, det er ikke Kristian. Kristiansen er ute. Viggo Kristiansen er ute.
Eller det han andre? Jeg blander det jo alltid. Jeg har ansiktene på det, eller utseende, men jeg husker aldri hvem som hvem. Ja, det, jeg blander det. Men det jo... Han, jeg synes jo også det veldig sånn spesielt, for han har jo, det blir jo da syvende gangen de vurderer den saken nå til gjennomtagelse. Og jeg tenker jo at hvis han får den saken opp, tatt opp igjen, så synes jeg det rart om han blir dømt, altså, på nytt, liksom. Jeg synes det rart om han ikke blir frikjent, da, fordi at de har jo, de har så få beviser, og da er det liksom, skal de dømme han igjen bare for det som kompisen forteller, da? Skal de dømme han på... Nei, det er veldig... Det er veldig sært. Det er... Åh, ja. Nei, jeg vet ikke. Det er... Nei, jeg har problemet... Nei, jeg skal ikke begynne å snakke om det en gang. Men det er det der med rimelig tvil. Jeg snakket jo litt om det i den siste episoden min av podcasten min. Jeg vet ikke om du har hørt den. Jeg snakket litt om Bertheussen-saken som har pågått nå. Jeg synes jo det er en veldig, veldig fascinerende sak. Og der er det jo på en måte... Da er det dette med rimelig tvil. Som er det store spørsmålet for basically alt de har av beviser mot Laila Bertheussen er jo indisier, ting som er tilfeldigheter, som er veldig, er det tilfeldig, veldig usannsynlig at det er tilfeldig, altså litt sånn, men det kan være tilfeldig, men er det egentlig det? Og det er litt sånn, det er da jeg begynner å tenke sånn, hva er egentlig rimelig tvil? Fordi at jeg tenkte også at det var rimelig tvil, er ikke det også et spekter? Tvil er også et spekter. Hva er rimelig tvil? Og jeg tenker sånn, når det er derfor det er definert så diffus vel, for du kan ikke definere det. Ja, men det er det jeg synes er så fascinerende også, for at jeg tenker jo, når jeg ser på de der indisiebevisene da, mot hun Bertheussen, med alle de tilfeldige greiene som på en måte har skjedd i helt tilfeldig, liksom riktig eller gal tid, hvis vi skal si det på den måten. Hun nekter jo for det, og de har ikke noen konkrete beviser på at det er hun som har gjort det, annet enn disse indisiene. Og da er det liksom sånn... Og så er jo rettsprinsippene er jo sånn at du skal være uskyldig til det motsatte er bevist, og du skal ikke dømmes hvis det ikke er over enhver rimelig tvil. Og det er litt sånn hva er rimelig tvil? Fordi at alle disse indisiene, det er sånn, men det kan være tilfeldig. Ja, det er kanskje rart, men det kan jo være tilfeldig. Og hvis det ikke er hun som har gjort det, så er det vel grusomt å dømme henne for det. Og de har jo ingen andre, ja. De har ingen andre de kan ha mistenkt for å gjøre det. Så jeg synes den saken er... Den, det er jo alltid vanskelig når ikke du har den misunner jeg konkrete bevis. Jeg misunner ikke dommerne den saken, for jeg tenker at shit, det går jo kun på hvor sannsynlig eller litt sannsynlig er det at hun har gjort det. Er liksom, skal den tvilen komme henne til gode her eller ikke? Fordi at det er liksom, jeg ser på de bevisene og så tenker jeg sånn, hun har jo gjort det. Jeg tenker sånn, det må jo være hun som har gjort det. Men samtidig så er det sånn, det skjer jo rare ting. Rare tilfeldigheter skjer jo. Og man vet jo ikke. Så skal man faktisk dømme henne til fengsel når man ikke er sikker på at det er en sånn... Den er tricky, altså, den saken. Synes jeg er veldig tricky. Jeg hadde tenkt på det nå, sånn, hvis det var en drapsak, om det hadde vært... Hvor du bør være mest overbevist over at en person er skyldig for... Jeg føler, du kan argumentere begge veier, jeg føler med en drapsak, fordi straffen er så streng, så bør du ha enda mer rom for at hvis ikke du er virkelig, virkelig sikker, så skal du heller la deg gå fri. Skal tvilen komme til gode. På den andre siden sett her, så tenker jeg sånn, det er litt fristende å tenke her at det er ikke en så alvorlig sak som et drap. Åja. Og derfor er det sånn, ja, hvis en dømmer mot en liten, så er for det. Men igjen skal du tenke det motsatt, at da bør det heller ikke være så viktig å få dømt, siden det ikke er en så... Jeg kan si det er farlig. Men det er jo fortsatt en dom, da. Og det er 2 år i fengsel, potensielt. Det er i hvert fall det aktor har ønsket... Hva sa du? Ja, vi kan ha dødsstraff. Det blir jo... Ja.
Ja, ja, men det er det, ikke sant? Det er det jeg ser på de amerikanske dokumentarene med alle de folkene som er blitt dømt til livsvarig fengsel eller dømt til dødsstraff, men heldigvis blitt reddet i en del tilfeller før det. Og du ser ofte hva de ble dømt for, som var bare... Ja, sånn, de hadde ikke noen andre som var mer sannsynlige, men bevisene de hadde var jo ekstremt svage. Ja, det er liksom... Og så tenker du sånn, ja, men la de nå gå fri da. Ja, ikke sant? Vittner som har fortalt at, ja, men jeg så han, jeg er sikker på at det er han, og så blir du skyldt på, dømt på sånne helt idiotiske greier, og så... Jeg synes fortsatt det er det beste argumentet mot å ha dødsstraff, det er jo nettopp det at det er såpass mange som har blitt dømt uskyldig til dødsstraff i USA, at den risikoen er... Det er det jeg mener er så bra med Norge, at vi ikke har en høyere straffer om en 20 år, eller 21 år. Fordi, ja, selvfølgelig er det jævlig å bli sperret inn i 21 år. Worst case hvis du er uskyldig. Men det er tross alt sånn at du i hvert fall, hvis du blir dømt ung i det minste, kan fortsatt ha et slags liv etterpå, og du mister i hvert fall ikke livet. Du er en sånn ventil mot at, for det er jo når jeg i dag har diskutert dette, så på en måte mitt, fremste argument mot dødsstraff og ha for strenge straffer er bare at vi er langt ifra perfekte. Rettssystemet er veldig, veldig fullt av feil. Ja. Og det må vi liksom ta høyde på når vi dømmer folk. Men det er liksom, for meg så er det hele prinsippet bak vår, holdt jeg på å si, rettsstaten da. Altså at alle skal ha en rett til å gjøre opp for seg. At det prinsippet vi har er rehabilitering, og at de fleste skal ha en mulighet til å gjøre opp for seg. Du skal ha en konsekvens, og så skal du få lov til å gjøre opp for deg, og så skal du ha muligheten til å leve et liv etter at du har gjort opp for deg, liksom. Og fordi at det er noe med at jeg også tror på det at en handling du har gjort, den skal ha konsekvenser, men den trenger ikke å definere hele livet ditt. Og da er det jo på en måte noe veldig feil med det, å dømme noen til døden, for da har du jo Da vil du jo aldri kunne gjøre opp for deg, på en måte. Da vil du bare dø, da. Og så er det på en måte... Det er jo ikke noe rehabilitering i det. Da gir du ikke folk en sjanse. Det er vel innumant i mine øyne, da. Å liksom bare si at du skal dø. Jeg så jo Listhaug komme med et utspill nå om at du vil øke han til å bli 50 år. Øke hva? Maks straff. Og det er bare sånn, det kroneksempelet på FRP-politikk som viser at hvor kort de tenker at at det liksom det er definisjonen av populistisk politikk, for det vil være mange mindre reflekterte mennesker der ute som umiddelbart tenker ja, det var lurt. Det var lurt. Akkurat som de samme folkene som mener at du skal kastrere en overgriper eller ha dødsstraff for voldtektsforbrytere og ja. Sånn, ja, ok, hvis du tenker bare et bittelite skritt fremover, så høres kanskje det bra ut. Men gidder du å tenke litt lenger, så begynner du å oppdage hvor mange store problemer det vil medføre. Og det er så fascinerende at for når jeg kommer med sånn utspill, så lurer jeg alltid på, er hun så dum selv? For jeg tror jo ikke at hun er så dum. Eller er det bare veldig bevisst strategisk at hun sier det som hun vet at en viss gruppe av befolkningen ønsker å høre, for at det vil gi henne stemme? Ja, det er ikke det vanskelig for å tro det, at hun er litt sånn narsisist som det Trump er. At hun bruker Trump det. Sier jo helt åpenbart de tingene som man vet folk vil høre. Det der, som selv om man ikke nødvendigvis tror på det selv. Ja. Nei, han bruker jo alle de klassiske sånn, fascistiske kortene som blir brukt opp gjennom tiden med å definere hvem som er problemet i samfunnet for å avlede oppmerksomheten om det som faktisk er problemet, og så legge skylde på deg og få folk til å tro at... Og tror du virkelig Trump er mot abort? Det tror ikke jeg. Nei, det tror jeg... Ja, Gud, jeg vet. Han er sannsynligvis medvirket i flere aborter selv. Jeg kan ikke tenke meg at han egentlig er mot abort. Jeg tror det er noe han sier fordi at han vet at han får velgere på. Ja, bare må han bruke religion på generelt sett. Og fremstille seg selv som kristen, liksom. Og alt det der. Nei, det er dumt. Det vet jo alle er bullshit, men... Men ja. Nei, men da har vi jo holdt på i stund. Det ble jo en fin Halloween-prat. Og litt mer. Ja, jeg synes nesten at vi holdt opp til å skulle gjøre dette oftere. Vi gjør det jo bare ikke egentlig i samboerprat, men litt gøy å snakke om sånne true crime-greier, synes jeg da. Jeg elsker jo sånne... Jeg bare kan så lite om det, for jeg har ikke hørt alle de true crime-podcastene og satt meg så lite inn i det. Det er liksom din... Jeg synes det er dritgøy og dritinteressant, men jeg har bare ikke hatt tid, for jeg hører på andre podcaster, så jeg rekker ikke å begynne å høre på alt mulig. Ja, men kanskje vi skal lage... Kanskje du og jeg skal begynne en true crime-podcast, hvor vi kan diskutere krimsaker og... drapsaker og skumle mennesker. Ja. Min
min drømmepodcast, som den podcasten jeg gjerne vil lage, men som ingen vil lage sammen med meg. Det er ikke jeg har spurt noen da. Jeg har spurt deg og Dag. Neida, men... Så er det noen der ute som har lyst til å lage en true crime podcast med Tone? Nei, men ikke, jo. Ta kontakt. Men jeg vil helst så ønsker jeg å lage en bizarr morbido podcast. Og som Kristin, jeg er sikker på hun er interessert i true crime. Og jeg har lyst til å lage podcast. Jeg kan snakke om både true crime, men også om andre saker som, altså sånn... Ikke bare saker, men også folk og hendelser, var det jeg skulle si. Det hadde vært ufattelig kult. Men jeg må ha... Du kan ikke bare lage... Det er ikke bare å lage en podcast. Du må jo ha... Kristin er med, så... Nå, det er ja, men det er sikkert mange som har lyst til det, ikke sant? Men det er noe med at man må ha en viss kjemi hvis man skal lage en podcast sammen, og så må man ha en viss podcaststemme hvis man skal lage podcast, og så må man... Ja. Ikke forhåndstemmer, Kristian er sikkert en perfekt podcaststemme. Altså, Kristian er jo med, her er det okay. Ja, men det hadde... Men det dere må gjøre for å skille dere ut for alle andre, er jo at dere bare gjør det sånn som dette. Dere bare kjører en sånn livestream. Audition? Blir... Kanskje jeg skal kjøre en audition-runde? Jeg skal bare be folk om å lage en audition-tape til meg. Nei, vi trenger en skikkelig true crime podcast i Norge som er litt mer morbid og... Ja, også, det finnes jo masse true crime podcaster, men det jeg savner som jeg har lyst til å lage er jo en mer dypdykkende podcast som faktisk kan diskutere og snakke litt om sakene og faktisk gå litt utenfor det, liksom, boksen og tørre å snakke om de stygge, rare tingene eller bare... Det du gjør, vet du, er at du bare hekter deg på en av de andre true crime podcasterne, og etter hver episode så kommer dere med en episode om det samme, men der dere sier alt det som de ikke ville snakke om. Mm. Der har du det. Det hadde vært smart. Ja. Ja. Nei, men da tror jeg vi rantet lenger nok. Grunner da. Det skjer jo ting i morgen, så skal vi jo egentlig samboerprat. Ja. Skal vi gjøre det fortsatt, eller har vi gjort det nå? Ja, men dette er ikke samboerprat. Nei, men... Dette er podcast. Orker folk og... Jeg vet ikke, hva sier dere folkens? Skal vi ha samboerprat i morgen? Er det noen som gidder å se på det? Vi er i utgangspunkt i samboerprat i morgen kveld klokka 8, det vil si søndag kveld. Men det er kun for patrons da, så da må dere bli patron av meg eller Tone. Vi kjører det som samsending, så enten du er patron av Tone eller meg, så kan dere se samboerprat hver uke. Ja. Og på mandag så er det dialogisk innspilling klokka 5, livestream. Da skal vi ha med en gjest og snakke om sex i antikken. Ja, det blir litt interessant. Om grekeren og romeren og deres seksuelle eskapade. Mm. Og den kommer jo som podcast på tirsdag. Men dere kan se live-innspilling med hun som skal være gjest, som er en arkeolog som har jobbet med dette, forsker på det, som vi gleder dere til å prate med. Den episoden kommer da på tirsdag, mest sannsynlig. Ja. Og denne lille seansen her blir jo også lagt ut i min podcast, Nerve. Som en liten Halloween-bonus. Og min podcast på... Og din Patreon, ja. Redigerer ut lyden og legger det ut som podcast. Så jeg har jo daglig podcast, ellers er det blitt mye livestream siden siste, for det er litt gøyere, men jeg må skjerpe meg. Jeg kan ikke gjøre alt åpent, for da har det ikke noe grunn til at folk skal bli Patreon, så jeg må ha litt Patreon-lukket podcaster fremover, men veldig gøy. Det kan være å gjøre det som livestream, selv om det kun er for Patreons. Det er liksom litt gøyere å ha den der dialogen, at du får feedback. I stedet for å bare sitte helt alene og prate. Men veldig kult om dere støtter dere på Patreon. Absolutt. Det trenger vi. Ja. Og det er veldig, veldig bra. Og så er vi tilbake i morgen da, med en samboerprat og alt det andre vi snakker om fremover. Og så får dere sende en mail til Tone hvis dere vil sende en audition tape. Starte podcast sammen med henne. Ja. Ja, men det var kult. Ja, da, altså, en sånn podcast hadde vært kjempekult, absolutt. Men takk for at dere så på i dag, folkens. Ja, så på dere som så på live. Takk for at dere som hører på etterpå og hører på etterpå. Det er veldig kult det også. Rest in peace, Sean Connery. Ja, absolutt. Ha en god kveld. Det er jo natt, så det er midt på natta. Vi må gå og legge oss snart. God natt. God natt.